Alfons Samsted, da er vi på plass på Hamar og på Briskeby. Kamp her mot HamKam i morgen. Hva tenker du før kampen? Nei, jeg tenker det blir en vanskelig kamp. Om du ser på resultaten til HamKam i ligaen i år, så er det masse uavgjort. Ikke mange tap, ikke mange seier, så ja, vi forventer en kamp med trøkk og intensitet fra HamKam, så vi må møte det i de. Hvis vi skal være helt ærlige da, så kommer dere fra en ganske dårlig prestasjon bortimot Klaksvik i midtuka. Hva har dere lært av det som skjedde på Færøyene? Ja, det var absolutt en dårlig prestasjon. Men om man skal ta en ting med seg, så er det at om vi ikke er på vårt aller beste, så om vi ikke møter opp 100%, da blir hver eneste kamp vanskelig. Og vi ble straffet hardt i Færøyene, og vi... Kanskje vi var litt heldige å ikke bli straffet hårdere enn det, men vi må møte opp 100% til alle kamper. For det er et tett kampprogram, og det kommer mange kamper, og alle kamper betyr masse både ute i Europa og også i Eliteserien. Nå møter vi et HamKam-lag, så det er 9 år siden sist Glimt og HamKam møttes i en seriekamp, 14 år siden de var i Eliteserien, så det er, du kjenner kanskje ikke til HamKam så godt, men hva vet du om motstanderen på lørdag? Ja, det jeg vet om motstanderen er jo mest fotballmessig, det vi har sett på video og sånt. Så jeg gikk en kjapp tur innom byen i går, og hyggelig by. Så nei, det er, som han sa, det jeg forventer et lag som er veldig organisert. De spiller med trøkk og intensitet, masse innlegg i boks. Så det blir en viktig kamp der vi skal vise frem oss på vårt aller beste. De taper nesten ikke fotballkampen, kun 2 taper i år. HamKam må spille veldig mye uavgjort. Hva tenker du om det? Gjør det noe med måten dere går inn i kampen på? At dere vet at de er utrolig gode på å ta poeng i kampene de spiller? Ja, man kan se på det på den måten at de er sterke. Resultatene viser det. Så det er det som gjelder, at vi må få vår prestasjon til å være på vårt høyeste. Og alle som er med i morgen, både fra start og på benken, de må være 100% fokusert. Så det er det vi går ut ifra. Da er dere godt forberedt til kampen i morgen, med andre ord. Det tror jeg. Jeg er klar i alle fall. Lykke til. Takk.